Hei, riktig god lørdag. Fortsatt god jul, og velkommen til Lippet tips og tanker før denne V65-runden i Bergen. Ulsterud Thea, Super Thea, eller hesten med de alle navnene på grunn av at hun har vært så fantastisk, skal prøve å ta karriereseier nummer 100 i Bergen i kveld, og det tror jeg hun får til. Altid litt vanskelige forutsetninger er det for henne, men hun er helt fantastisk god. Hun løser de aller fleste floker. Hun vinner en Ulsterud Thea og tar nettopp karriereseier nummer 100. 6 Ulsterud Thea vinner V65-1. En utgang i spillet, et annet bankeralternativ. Det kan kanskje fem Årdals blesa i V65-3 være. Hun har vært voldsomt formsterk i lang tid, og jeg tror at hun har en veldig bra vindmulighet. Hun slo flere av de samme hestene sist på en veldig fin måte. Årdals blesa har formen som skal til for å vinne V65-3, og jeg tror hun har en meget god mulighet. Så skal vi se på en hest som ikke er favoritt, men som jeg tror vinner. Jeg tror nummer 8, Emel Sodin, sitter tidlig i tet i V65-finalen. Det er en sportsrappløp, så han får dårlig spor, for han har en av de som har mest penger på seg. Så jeg tror at han er å finne tidlig front, og da tror jeg han har en topp vinnemulighet, nummer 8, Emel Sodin. Det er alltid trygt og godt å spille Svein Ove Vassberg, som har lett for å vinne. Så tre mulige bankere. Det sikreste, det er Ulsterud Thea i første, Svein Ove Vassberg i siste, også med 8, Emel Sodin. Så har jeg god tro på fem Årdals blesa i V65-3. Husk at første avdeling starter klokken 19:25. Lykke til med bognet.